Skvis, det det ordet som best beskriver boligsituasjonen i flere norske byer nå. Og dette påvirker jo videre også kunstnere sin arbeidssituasjon. Fordi at ingen steder å drive med kunstproduksjon, ingen kunst. I samarbeid med Oslo Open ønsker vi over to episoder å rette fokus på norske kunstnere sin arbeidssituasjon. Og se på byutviklingen, hva situasjonen, og hvor lett det å finne atelierplass i hovedstaden i dag.